Vi omgir oss hele tiden med kjemiske reaksjoner. Noen er raske, og noen langsomme. Branner og eksplosjoner er raske. I kjemisk industri ønsker en at reaksjonene skal gå raskt. Reaksjoner i naturen og andre dagligdags reaksjoner er ofte så langsomme at vi ikke merker at de går. Mange av de fenomenene vi ser daglig, har med kjemiske reaksjoner å gjøre. Felles for alle kjemiske reaksjoner er at de er dynamiske, det vil si at de går med en viss hastighet. Denne videoen handler om hvordan vi kan forstå, måle og beskrive reaksjonshastigheten. Hei og velkommen til denne introduksjonen til kjemisk reaksjonskinetikk. Reaksjonskinetikk er læren om hvor fort kjemiske reaksjoner skjer. Mitt navn er Bjørn Hafskjold. Vi skal nå vise hvorfor kjemiske reaksjoner har forskjellige hastigheter, og hvordan hastigheten kan bestemmes og beskrives. La oss starte med hva reaksjonshastighet betyr. Generelt kan vi si at hastighet er en endring i løpet av en viss tid. Reaksjonshastighet handler om hvor fort en kjemisk reaksjon skjer. Vi skal nå illustrere en kjemisk reaksjon ved å lage popcorn. I denne popcornmaskinen har vi lagt et kjent antall maiskorn. Når maiskornene har nådd en høy nok temperatur til at de begynner å poppe, kan vi bestemme poppehastigheten som antall pops per sekund. Hastigheten avtar etter hvert som det blir få upoppede maiskorn igjen. Hastighet er som nevnt en endring per tidsenhet. For popping av maiskorn kan vi derfor uttrykke reaksjonshastigheten slik antall popcorn dannet i løpet av en viss tid. Vi starter med 500 maiskorn, og ved å telle hvor mange maiskorn som har poppet, vet vi hvor mange som er igjen upoppet. Vi tar også tiden og kan lage en graf sånn som dette. Denne grafen viser antall maiskorn som er igjen som funksjon av tida. Startet med 500, antallet synker, og mot slutten så faller den gradvis mot null. Popping av maiskorn er en reaksjon av typen A går til B, eller maiskorn går til popcorn. Vi kan definere reaksjonshastigheten på to likeverdige måter. Enten utifra antall popcorn dannet, eller antall maiskorn brukt. Legg merke til at det er et minustegn foran det leddet som gjelder antall maiskorn brukt, fordi det er reaktanten, den blir det stadig mindre av. Reaksjonshastigheten er positiv, og da må det minustegnet kompensere for reduksjonen i reaktanten. Vi kan nå bestemme reaksjonshastigheten som et stigningstall. Til å begynne med varmes maiskornene opp. Ingen korn popper før det har blitt varmt nok. Så øker hastigheten. Når det er få maiskorn igjen, avtar hastigheten. Når poppingen går mot slutten, er det antall maiskorn som er igjen som bestemmer hvor fort reaksjonen går. Da kan grafen beskrives godt av en funksjon som dette. Funksjonen er antall maiskorn som er igjen, er en konstant ganger e opphøyd i minus en annen konstant k ganger tiden. Om en stund skal vi se hva en slik funksjon betyr. I kjemiske reaksjoner er det også slik at reaksjonshastigheten er antall molekyler dannet eller antall molekyler reagert i løpet av en viss tid, for eksempel per sekund. Men det er upraktisk å telle antall molekyler som reagerer eller dannes, fordi det er så mange av dem. Et mer praktisk mål er å benytte antall mol som enhet. Et mol er ca. 6 ganger 10 i 23. molekyler. Det tilsvarer noen gram stoff. Hvis vi kan måle antall mol av et stoff som reagerer til noe annet i løpet av en viss tid, har vi et mål for reaksjonshastigheten. Denne reaksjonen gjelder oksidasjon av maursyre. Maursyre reagerer med brom til bromid, karbondioksid og hydrogenion. Dette foregår i sur løsning. I dette eksempelet skal vi bruke et stort overskudd av maursyre, slik at det er bare konsentrasjonen av brom som endrer seg nevneverdig. Molekylært brom i vanlig løsning har en rødbrun farge, mens de andre stoffene i reaksjonen er fargeløse.
Jo mindre brom det er i løsningen, desto svakere farge vil den ha. Intensiteten på fargen til løsningen er altså direkte knyttet til konsentrasjonen av brom. Det kan vi bruke til å bestemme konsentrasjonen. Hvis vi kan måle hvordan løsningens farge endrer seg med tiden etter hvert som reaksjonen går, kan vi dermed bestemme hvor mye brom og maursyre som har reagert, og ut fra det bestemme reaksjonshastigheten. Dette instrumentet er et spektrofotometer. Med det kan vi måle intensiteten av lys som slipper gjennom en kuvette som plasseres i instrumentet. Kuvetten inneholder reaksjonsblandingen. Når reaksjonen går, kan vi lese av lysintensiteten på denne skjermen. På forhånd er instrumentet kalibrert slik at vi kjenner sammenhengen mellom konsentrasjonen av brom og løsningens farge. Vi har nå målt hvordan konsentrasjonen av brom reduseres med tiden. Av dataene kan vi lage en graf som dette. Spørsmålet er nå hvordan vi kan finne reaksjonshastigheten fra de målte bromkonsentrasjonene. Hvis reaksjonen går i en lukket beholder, er antall moll løst stoff lik konsentrasjonen ganger beholderens volum. Da er det vanlig å uttrykke reaksjonshastigheten på denne måten her, som en endring i konsentrasjonen per tidsenhet. Nå gjør vi som i popcorn-eksempelet og bruker reduksjonen i bromkonsentrasjonen som mål for reaksjonshastigheten. La oss se nærmere på de målingene vi gjorde av reaksjonen mellom brom og maursyre. På samme måte som for popcorn-eksempelet kan vi nå bestemme reaksjonshastigheten som stigningstall for denne grafen. Siden brom er en reaktant, synker konsentrasjonen av brom med tiden. Stigningstallet endrer seg med tida, så en enkel måte å finne det på er å finne en funksjon som beskriver våre data godt, og så derivere den funksjonen. For akkurat denne reaksjonen vet vi hvilken funksjon det er, nemlig konsentrasjonen av brom som funksjon av tida er en konstant A ganger E opphøyt til minus en annen konstant ganger tida. Og grafisk ser denne funksjonen slik ut sammenlignet med de målte verdiene. Reaksjonshastigheten er endring i bromkonsentrasjonen per tidsenhet. Den er definert på den måten. Vi har funnet en funksjon for bromkonsentrasjonen, A ganger E opphøyt til minus KT, deriverer den, finner igjen funksjonen selv. Med andre ord, hastigheten er en konstant ganger bromkonsentrasjonen. Dette uttrykket kalles for hastighetsloven, og konstanten K kalles hastighetskonstanten. Reaksjonsordenen for en gitt forbindelse er definert som eksponenten til konsentrasjonen av forbindelsen i hastighetsloven. Og i dette tilfellet er eksponenten lik 1. Reaksjonen mellom brom og maursyre er av første orden i brom, fordi hastigheten er proporsjonal med bromkonsentrasjonen. En konsentrasjon som varierer eksponensielt med tiden, er typisk for en første ordens reaksjon. Siden vi fant at popcorn-reaksjonen også viser en slik funksjon, kan vi slutte at det også er en første ordens reaksjon. Andre reaksjoner kan skje på andre måter, slik at reaksjonens orden blir en annen. Et annet vanlig tilfelle er andre orden, der konsentrasjonen av reaktant er i andre potens, og nullte orden, der reaksjonshastigheten er uavhengig av konsentrasjoner. Verdien av hastighetskonstanten K avhenger av temperaturen, men ikke av konsentrasjonen. Den avhenger også av hvordan reaksjonen skjer, det vi kaller reaksjonsmekanismen. I denne videoen har vi sett at kjemiske reaksjoner kan skje med forskjellige hastigheter, og hva reaksjonshastighet er, hvordan den kan måles, og hvordan vi kan uttrykke den matematisk. Reaksjonshastigheten er bestemt av hvor stor hastighetskonstanten er, av konsentrasjonene av reaktantene og reaksjonens orden. I tillegg er temperaturen viktig for hvor fort en reaksjon går. Jo høyere temperatur, desto raskere reaksjon. Lykke til med studiet av reaksjonskinetikk, og velkommen til forelesningene der du får høre mer om dette temaet.